Vikingtid, det er vi gode på i Vestfold. Så gode at folk kommer både fra andre steder i landet og til og med fra Spania for å kikke på hva det er som skjedde her for 1000 år siden. Jeg vet at straks så kommer det en gjeng ned den bakken her sånn og skal danse litt for prinsesse Kristina. Hva er det dere gjør her i dag? Altså, vi har kommet hit for å markere og hylle prinsessen Kristina, som er vårt Comenius-prosjekt, som er finansiert av SIU, Senter for internasjonalisering og utdanning. Og vi har vært allerede i Spania, i Avila, og besøkt den skolen som vi samarbeider dette prosjektet med. Og det var i april, så nå i oktober er våre spanske elever og våre spanske lærere her på besøk i Oslo. Og vi har program for dette prosjektet i 2 uker. En av dagene faller her, er i Tønsberg, fordi prinsesse Kristina ble født i Tønsberg, og vi kommer hit for å besøke henne. Dere skal også feire Kristina her i dag med blant annet denne dansen bak her. Hvorfor det? Ja, det er... hvorfor det? Det er jo sånn... Poenget med hele dette prosjektet er jo fordi disse spanjolene er på besøk her. Og del av prosjektet er også som en slags sammenheng til det. Så er... la meg se. Det er fordi at de tenker veldig mye på prinsesse Kristina, for dette er en av de få tilknytningene Spania har til Norge. Denne her... dette ekteskapet mellom kong Alfonso og prinsesse Kristina. Det kan hende jeg får navnene litt feil da, rett og slett. Vi har aldri klart å bestemme det, ser dere og sånn. Men uansett, så ja, det er litt derfor. Også er det som en interessant pluss, så er det at vi gjør dansen da. Det er jo også dette Hartvig Nissen da, bare. Og vi er dramaorienterte, og det er så klart hva vi er kjent for, men det er bare blant annet egentlig. Hva har spanjolene syntes om Tønsberg så langt? Jeg tror at de liker... Ok, kan jeg spørre, what do you think about Tønsberg? It's a beautiful city. Yes? Yes. What have you learned about Princess Kristina so far? Oh, many, many, many things. I think it was the first exchange between Spanish and Norwegian people. Yes? And you're celebrating Princess Kristina with a dance here today. Why is that important to you? Why is she so important? Because we think she is very important for our students. She was very young when she traveled to Spain, like them. Mm-hmm. Den gjengen skal altså bevege seg videre og få mer vikingstoff. Det er jo ikke noe sted i verden som er mer naturlig å hente det enn i Vestfold. Vi skal også bevege oss videre. Vi er straks tilbake. Velkommen tilbake. Vi nordmenn, vi er jo veldig, veldig glad i loppemarkeder. Og utover høsten så er det jo massevis av de. Et av de større, de kommer til å være på Strand Leirested i Sandefjord i helgen. Jeg skal kikke litt på hva de har å by på. Ikke minst, hvordan kommer folk til å oppføre seg når de kommer hit? Nå holder dere på å gjøre dere klar til markedsdagene på Strand. Hva innebærer markedsdagene? Markedsdagene innebærer salg av gitte lopper, og lopper i videste forstand, inklusiv salg av høstens grønnsaker og frukt. Er det derfor, altså på grunn av grønnsakene, at det blir markedsdag i stedet for loppemarked? Ja, jeg vil kanskje si det. Vi vet at det er veldig mange som kommer hit faktisk spesifikt for å kjøpe grønnsaker til høsten og vinteren. I tillegg til det så selger vi jo varmmat og kaldmat og kaker og kaffe og sånn fra eget kjøkken. Ja. Nå har jo dere jo hatt dette her noen gang. Hvordan er erfaringen med, altså, kommer det mye folk, og hvordan oppfører de seg når de kommer? Dette er 22. gangen vi har dette her. Og utenfor her har vi da en tråd, en tau. Vi slår i en bjelle når klokka er 5 i ettermiddag. Og da... er det ganske utrolig hvor fort folk skal bort i storsalen og se. Det er nesten, de første de ligger 45 grader fremover og kaster seg på.
Så, og det er veldig, i fjor sto det 150-200 mennesker på utsiden. Forløpig så ser det jo veldig rotet ut her, men det er jo, som jeg sa, de holder på å forberede seg til å åpne. For veldig, veldig mye av dette her sånn skal jo ut over parkeringsplassen, så at man kan kikke ordentlig på alt sammen. Det er jo ikke vits i at det er så ryddig forløpig. Noen ting skulle vært på søpla i stedet for her, men vi har container og kaster det i forkant, og vi vil ikke at det skal ødelegge hovedinntrykket. Men ellers så kommer mye som er helt og pent, overraskende pent. Og så vet jeg at blant møblene her sånn, så er det i hvert fall en god bit. Ja, vi har fått inn en gedigen skrivepult. Mahogni, nøtt eller et eller annet, den har vært den norske ambassaden. Det sies i Washington. I alle fall vært en ambassadør-skrivepult. Enten i Norge eller i Washington, jeg er litt usikker på det, men den er en god bit, ja. Hvor viktig er disse markedsdagene for økonomien til et sted som Strand? Ja, vi får jo inn et sted mellom 200 og 300 000 netto. Og det er klart at i et budsjett på Forstrand, så er det en viktig budsjettpost. Det er alt det vi får inn for øvrig til driften her, er jo gitte gaver fra misjonsfolk og andre. Og dette her er jo penger fra både misjonsfolk, men også folk som ønsker å oppsøke markedet. Så dette er et viktig. Men det ligger masse arbeid bak det, så lenge vi klarer å holde koken på å drive det, så vil vi nok fortsette med det. Men hvis det forsvinner, så hvis vi kan kompensere med noe annet, så vet jeg ikke helt hva. Da kan det hende at det betyr noe problematisk drikt for Strand, for disse pengene som kommer inn her, de går til Strand spesifikt. Nå er det jo også sånn at de er rutinert nok til at de gjemmer unna en del ting som ikke kommer til salgs før i morgen. Det er jo veldig, veldig lurt, så ikke alle godbitene forsvinner med en gang. I tillegg til at auksjonen også er i morgen, så er det god grunn til å dra i dag også. Det er også god grunn til å følge med på oss videre, for etter oss får du nemlig M på TV. God helg!